Ja, jeg har hatt en kampfull ettermiddag, det må jeg si, og jeg skjønner det ikke helt, for jeg skal liksom tale om noe av sevja i det beste som finnes nå, så. Men jeg føler meg skru som liten. Så nå må du ikke være med oppi. Far i himmelen, vi takker deg for ditt ord. Vi takker deg for han som ditt ord. Og vi takker deg for at vi har lært Kristus å kjenne. Vi takker deg for at vi får lov til å leve med en himmel over vårt liv. Vi takker deg for at vi får lov til å stige fram for deg på nådens trone. Og så får vi møte den beste far som finnes. Herre, nå ber vi deg, sett dere som vi ser deg, Jesus. Sett dere opp til deg, så at dine kjære øyne festes kan på meg. Vil du stige ut av bokstaven nå, Herre Jesus, sånn at vi får se det herlig gjort for vårt hjerte. Amen. Vi skal begynne denne timen nå i ettermiddag, også i Romerbrevet. Jeg har lyst til at du ikke skal slå opp i Romerbrevet 8. Det var noe der jeg måtte la være i forrige timer, som jeg har lyst til å ta med nå innledningsvis. Hvis du ikke ser der i 23. vers, så skriver Paulus de erkjente ordene. Ja, ikke bare det, men også vi som har fått ånden som første grøde. Også vi sukker med oss selv mens vi lengter etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Vi sukker med oss selv. Og vi lengter, sier apostelen, etter vårt barnekår, vårt legemes forløsning. Hvis du ser i 21. vers, så stender at i håp om at også skapningen skal bli frigjort fra trelldommen under forgjengeligheten, og nå fram til Guds barns frihet i herlighet. Det er en sukk i oss, en lengsel etter vårt barnekår. I tidens fylde, sier Paulus i Galaterbrev 4, utsendte Gud sin sønn, født av en kvinne, født under loven, for å kjøpe dem fri, som var under loven, for at vi skal få barnekår. Sant? Barnekår. Det stender i vers 18 i slutten der, den herlighet som skal bli åpenbart på oss. Og jeg hadde bare lyst til at du ikke skal se noe fint som Paulus her skriver. Vi har kjøpt fri til å få del i et kår som er for Guds barne. Det barnekåret, det nyter ikke du og meg her og nå. Wow, sier du. Gjør jeg ikke det, for jeg er jo barn. Tror du ikke Gud har andre kår for sine barn enn det du og meg opplever nå? Hva er det Paulus her sier? Vi lengter etter vårt barnekår. Vårt legemes forløsning. En gang skal det forgjengelige,
som alle er underlagt på denne jord. En dag skal det forgjengelige ikles uforgjengelighet. En dag skal det som var sådd i vannære oppstå i herlighet. En dag skal det som ble sådd i svakhet oppstå i kraft. En dag skal det naturlige legeme oppstå i et himmelsk, åndelig legeme. 1. Korinterbrev 15:42 følgende. Hva er det du og meg har fått? Vi har ikke fått barnekåret, men vi har fått ånden som første grøde. Ser du det? Vi som har fått ånden som første grøde. Når Kristus oppstod som første grøden, da rakte Faderen ned sin hånd, og så fikk han en smaksprøve av Golgata-verket. Da visste han samtidig at det var en garanti for at når høsten skal tas inn, så blir det av samme sort, av samme kvalitet. Vi har fått ånden som en smaksprøve på det som ligger og venter barnet hjemme hos Gud. Ta og gå opp nå til vers 15, så skal du se. Dere fikk jo ikke trelldommens ånd, så dere igjen skulle frykte, men dere fikk barnekårets ånd. Altså, ånden som åpenbare hva barnekåret er, den har vi fått. Og hva er det den gjør? Dette er et av mine favorittvers i Bibelen. Som gjør at vi roper. En direkte følge. En uatskillelig følge. Hva er det barnekårets ånd gjør at vi roper? Abba, far. Det er som barnet som skriker etter mor og etter næring av mor. Hele lengselen er knyttet til mor. Her blir ditt og mitt Guds barns hjerte knyttet til far. Barnekårets ånd. Den ånd som åpenbarer for dere det kår vi har hos Gud. For dere sjelsliv, ikke som vi nyter det rundt dere gjenger og trø i det, men sånn at dere hjerte blir knyttet til kåret som venter hjemme hos Gud. Og så er det jo Efeserbrevet som ofte gjenger opp på de høye toppene. Jeg må bare minne dere, det er mange her som er glad i Efeserbrevet. Kjenner folk så godt. Efeserbrevet 1. Vers 5. I kjærlighet har han forutbestemt oss til. Da er vi inne på ikke bare Guds forutvitenhet, men Guds forutbestemmelse. Og det kan ingen gjøre ugjort. Hva er det han har forutbestemt dere til? Til å få barnekår hos seg. Ved Jesus Kristus. Det er forutbestemt at du og meg har barnekåret. Og så er det en ånd som ligger åpenbare dette kåret for oss. Og så får vi lov til å se. Å du verden far, er det det som venter? Er det det som venter? Er det det som venter? Det som ikke oppkom i noe menneskehjerte. Det som ingen er i stand til å tenke med dere fattevne. Det ligger der hjemme og venter barnet som er på vandring til farshuset. Når vi nå skal gå inn i dette som har med vår samling med Herren å gjøre,
så tror jeg vi er nødt til å gå til Johannes evangeliet. Og så skal vi begynne der i Jesu avskjedstale. Johannes 16. Dette er et vanskelig tema, for det er skrevet så ufattelig mye forskjellig. Og det er ikke alt som er samme valøren, for å si det sånn. Men der når Jesus har undervist disiplene i avskjedstalen i Johannes 14, 15 og 16, og blant annet undervist om at ånden skal komme til dem. Så ta og se nå, i vers 12 i Johannes 16. Der sier Jesus noe nok så underlig egentlig. Ennå har jeg mye å si dere, men dere kan ikke bære det nå. Men når han kommer, sannheten sånn, skal han veilede dere til hele sannheten. For han skal ikke tale av seg selv, men det han hører, skal han tale. Og de kommende ting skal han forkynne dere. Det var mer Jesus ville ha sagt, men du er ikke i stand til å bære det nå. Men salmen 119 sier at summen av dine ord er sannhet. Så når sannhetens ånd kom, så skulle han tale, og han skulle drive apostlene til å skrive det som enda fattes i den hele sannhet. Og når hele sannheten var komplett, så sier han, de kommende ting skal han forkynne dere. Et glimt, et kort glimt. Det var en som heter Jonah. Jeg må nesten si at det måtte være en av de mest trassige personene du kunne komme bort i. Han fikk beskjed av Gud om å reise til Ninive og forkynne domsbudskap over den byen. Ninive lå nordøst ifra Jerusalem. Hvor reiser han hen? Han reiser nesten 180 grader motsatt. Han satte seg på en båt og skulle reise til Tarsis. Vekk ifra Guds åsynsstender. Og så kommer stormen. Og så blir Jonah kastet i havet som vi kjenner til, et forbilde på Kristi død. Og så kommer fisken og sluker han. Og så blir han spyttet på land. Et forbilde på Kristi oppstandelse. Så møter Gud Jonah på nytt. Og så sier han, dra inn i den store byen. Og så reiser han. Og så forkynner han at Gud skal ødelegge byen. Og hva skjer? Jo, så omvender hele byen seg. Hele byen omvender seg. Og hva skjer da med Jonah? Ja, da ble han vel som en vekkelsespredikant måtte bli glad. Nei, vet du hva han gjorde? Han ble så sinnet at han satt seg til å furte. Og så sa han, Gud, dette gjenger ikke med på. Så sier han, jeg kjenner deg, Gud. Du er en nådig, miskunnsom Gud. Han visste det, for han hadde lært Gud sånn å kjenne. Og så setter han seg til det her. Og han satt og ventet på at byen skulle bli utslettet. Og så furte han, og så lar Gud ha vokst opp et kikajontre. Så får han kjølt hovet sitt litt. Og så kommer det litt bedre god vilje i Jona. Og så kommer det en orm. Og så stikker han tre, og så visner det å dø. Hva skjer da? Da begynner det å kåge et hopplokk igjen. Nei Gud, nå er det slutt. Nå ønsker jeg å dø. Hør nå, så sier Gud, Jonah, du hadde medynk med kikajontreet. Det hadde du omsorg for, og det er du vred for, bli ødelagt, nå bruker jeg egne ord. Skulle ikke jeg ha medynk med folket i Ninive, sier han. Du hadde medynk med kikajontreet,
men du hadde ikke medynk med folk i Ninive. Men jeg, så sjelene i Ninive. Og så slutter Jonah-boka. Hvor var det som var grunnen til at ikke Jonah ville gå til Ninive? Ja, mange sier, i hvert fall hvis de skal oppløde til misjonsinnsats, det var en alt for stor oppgave for Jonah. Ja, men kjære folk, hvis det var størrelsen på oppgaven, så hadde han i hvert fall blitt glad når de omvendte seg. Men han ble ikke glad, han ble sinnet. Jeg kjenner deg, Gud, og jeg vet hvordan du er. Og så visste han at hvis jeg forkynner det og det jeg tar imot det, så viser Gud sin nåde mot deg, og det gjorde han, for han utsletter ikke Ninive. Hvorfor ville han ikke at folk i Ninive skulle tro? Jeg tror det et svar. Det var et hedningefolk. Det var et ikke-jødefolk. Det det som Bibelens definisjon på en hedning. Det lærte ikke jeg på bedehuset i Konsmo. Når det var hedninger det ble snakket om, så var det i misjonslandene. Og da var det veldig ofte negere. 800 år etterpå, så sitter Simon Peter i Joppe på taket til garveren Simon. Han skal be. Og når han er bedt en stund, så blir han sulten, og så skal han lage seg mat. Og når han skal til å lage seg mat, så får han en henrykkelsestender. Så ser han en duk i et syn bli firt ned fra himmelen med all slags dyr, fugler. Og så sier ånden til han, slakt og et. Hva sier da jøden Simon Peter? Nei, aldri i mitt liv er det kommet noe urent inn i munnen, og ikke nå heller. Så gjentar det seg tre ganger. Tre ganger gjentar det seg. Så hører han. Da stender folk og banker på døra. Ifra en høvedsmann som heter Cornelius, som bodde i Caesarea ved havet. Så får han beskjed om at han skal komme og være med oss og forkynne for en høvedsmann. Og når han har hørt det, så gir han de husrom, og neste dag reiser de. Nå må du ikke slå opp i Apostelgjerningene 10. Og så reiser de av sted, Peter og følger han sitt. Så stender i slutten av vers 24 i Apostelgjerningene 10 at Cornelius ventet på dem. Han hadde bedt sammen sine slektninger og nærmeste vennene. Vers 26, men Peter reiste ham opp og sa, stå opp, også jeg er et menneske, sier han til Cornelius som faller ned for han og tilber han. Og han samtalte med ham mens han gikk inn i huset, der fant han mange samlet, han sa til dem, dere vet hvor utillatelig det er for en jøde å ha samkvem med noen av et annet folk, eller å gå inn til ham. Men Gud har vist meg at jeg ikke skal kalle noe menneske vanhellig eller urein. Derfor kom jeg også uten innvending da jeg ble budsendt. Men nå spør jeg, hvorfor har dere sendt bud på meg? Og så begynner Cornelius å tale. Vers 34. Peter begynte da å tale, og han sa, jeg skjønner i sannhet at Gud ikke gjør forskjell på folk. Men blant hvert folk tar han imot dem som frykter ham og gjør rettferdighet. Nå skjønner jeg noe jeg aldri har skjønt før, sier Peter. At Gud ikke gjør forskjell på folk. Gjenger du til Matteus, så sier Jesus til disiplene,
Dere skal ikke gå til noen andre enn de fortapte foran Israels hus. Dere skal ikke gå inn til noe hedning, folk. Skal ikke stoppe med de på veien en gang. Kun de fortapte foran Israels hus skal dere gå til. Det var det de var vant til å forholde seg til. Det var det de var vant til å tenke og høre, at Gud skulle forbarme seg over Israel. Og så henvendte Gud seg til det folket. Men så kom det en dag, da de festet tornekroner på han, spikret han til et kors, og ifra korset så sier han, og nå kom jernteppet. Så sier folket, hans blod kommer over oss og våre barn, sa folket. Samlet så talte de ut, og så sa de det til Pilatus. Og hva var det da som skjedde? Da vendte Gud seg ifra Israel, og så vendte han seg ut, og så han over hele jorda. Og hvis du ikke nå gjenger med til Efeserbrevet 3, det var meg som der jeg skulle lande nå, så begynner Paulus, og så taler han, og så sier han noe som aldri før har vært sagt. Efeserbrevet 3, vers 3. Ved åpenbaring har han kun gjort for meg hemmeligheten, slik jeg ovenfor har skrevet med få ord. Når dere leser det, vil dere kjenne min innsikt i Kristi hemmelighet. Sikkert det stender nå. Den var ikke i tidligere tidsalder gjort kjent for menneskenes barn. Før vi leser videre nå, hvis du ikke nå går til Kolosserbrevet, så bruker noen litt andre ord der. Se vers 26 i Kolosserbrevet 1. Denne hemmelighet har vært skjult fra evighet av, og gjennom alle slekter. Nå er den blitt åpenbart for hans hellige. Det var noe som hadde vært i Guds hjerte, men det hadde aldri vært talt om. Det hadde aldri vært åpenbart. Det var en hemmelighet som var skjult fra evigheten i Gud. Så er vi tilbake til Efeserbrevet 3. Den var ikke i tidligere tidsalder gjort kjent for menneskenes barn, slik som den nå er blitt åpenbart for hans hellige apostler og profeter ved ånden. Og så kommer hemmeligheten. At hedningene er medarvinger. De hører med til legeme, og de har del i løftet i Kristus Jesus, ved evangeliet. Altså, noe av det som er et kjempeproblem for dere, det er at vi alltid setter dere midt i sentrum selv. Vi var et hedninge folk. Vi hadde ikke del i løftet. Vi var ikke medarvinge. Vi hadde ikke del i løftet i Kristus. For det løftet var gitt til Israels folk. Men nå åpenbarer Gud gjennom Paulus. Nå vender meg ut og så sier at alle dem som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. Nå skjønner jeg i sannhet at Gud ikke gjør forskjell på folk, sa Peter. Da han, som jødens apostel, skulle forkynne for en hedning, og hedningen tog imot og ble et Guds barn. Aner vi det privilegiet vi har, folk, vi som sitter her i dag? Der var en som lot sin røst nå det norske folk.
Der var en som fikk nå noen i Indre Agder, som fikk forkynne livsens ord for mine ører. Der var en som lot nådens budskap bringe nåden inn i ditt hjerte. Og vet du hva? I dag får du lov til å tilhøre et legeme som bestemmer av Messias troende, hedninge og jøde. De som der før var fiendskap imellom, de ble smeltet sammen, de som er trua, og de ble smeltet sammen ved Kristi blod. Skal du se hvor det stender i Kolosserbrevet 1? Og nå burde vi ha lest mye fra Efeserbrevet 2. Jeg tror vi tar tida, for jeg har noen timer igjen, så vi skal komme i mål. Ta og hør når han skriver til Efeserne nå, med dette bakgrunnsteppet. Vers 11 i Efeserbrevet 2. Kom derfor i hu at dere før var hedninger i kjødet, og ble kalt uomskårende av de såkalt omskårende, de som med hånd er omskåret på kjødet. Kom i hu at dere på den tid var uten Kristus, utestengt fra Israels borgerrett, og fremmede for paktene med deres løfte. Dere var uten Gud og uten håp i verden. De han forkynner til nå, det er ikke jøde i Efesus. Så sier han, men nå, i motsetning til før, nå i Kristus Jesus er dere som før var langt borte, kommet nær til ved Kristi blod. Ser du det, du som sitter her i dag? Der var en som lot sitt blod flyte for å kjøpe deg fri. Der var en som offret alt og smakte all Faderens vrede over synd for at du skulle bli hans. Og nå har han en perle i denne verden som heter Kristi legeme. Guds menighet, Kristi brud. En brud som en dag, som jeg tror er veldig snart, en dag som snart skal forenes med sin himmelske brudgom. Nå er hun på vandring. Høysangen som stender, hvem er hun som kommer opp ifra ørkenen og støtter seg på sin elskede? Vet du ikke hva? Jeg kjenner meg så igjen i det bildet der. Du ser meg som hvordan hun legger all sin tyngde på sin elskede, og så støtter hun. Det er det kjæreste han har. Det er det næreste han eier. Han ga sitt liv for å kjøpe fri. En dag satt Jesus i synagogen i Nazaret. Det var ikke lenge etterpå han var fristet av djevelen. I Lukas 4, så gir de han en bokrull over profeten Jesajas bok. Så åpner Jesus bokrullen, og så begynner han å lese. Vers 17, Lukas 4. De gav ham da profeten Jesajas bok, og da han hadde åpnet boken, fant han stedet der det står skrevet. Herrens ånd er over meg, for han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har sendt meg for å forkynne for fattige at de skal få frihet, og for blinde at de skal få syn, for å sette undertrykte fri, for å forkynne et nådens år fra Herren.
Og så stend der. Han lukket boken, gav den til tjeneren og satte seg. Alle som var i synagogen hadde sine øyne festet på ham. Han begynte så med å se til dem. I dag er dette skriften så blitt oppfylt for ørene deres. I nådens tid. Et nådens år fra Herren. Og jeg tror, Rune, at her ser du opptakten til det som skulle bli det messianske riket. Her ser du han som kom med husvalelsens tide. Han kom til sine egne, men hans egne tok ikke imot ham. De forkastet han som konge. La hans blod komme over oss og våre barn. Og du verden, og det har kostet det folket i Israel. Det ordet Jesus her siterer, det må vi gå og se i Jesajas. Skal du se? Jesaja-boka 61. Så begynner vi litt midt i vers 1 for å spare litt tid. Han har sendt meg til å forbinde dem som har et sønderbrutt hjerte, til å utrope frihet for de fangne og frigjørelse for de bundne, til å utrope et nådens år fra Herren og en hevnens dag fra vår Gud, til å trøste alle sorgene. Legger du merke til det Jesus gjorde? Han stoppet midt i et vers, lukket bokrullen og ga han ifra seg. Det er en nådens dag i dag, folk. Det er derfor du og meg sitter her. Der var en som vendte sitt blikk utover hele verden. Og så sa han, alle må se. Der kommer en hevnens dag over denne jord. Der skal komme en dag da Gud skal tømme sin vredeskåle over en ugudelig verden. Der skal komme en dag da Gud skal tømme sin vrede over de som holder hans ord nede i ugudelighet. En dag som Matteus skriver, Jesus sier, ble ikke de dager forkortet for de utvalgte skyld, så ble intet kjød frelst. En dag da antikrist skal innta arenaen på denne jorda, den dagen Gud, djevelen, skal inkarneres på jord, og han skal råde. Og vet du hva han skal? Han skal tømme sin vrede over de som ikke vil tilbe han. Men Gud tømmer ikke sin vrede over de som tilhører han. Men han tømmer sin vrede over de som spotter hans navn og trøper hans blod. Nå skal du ikke se noe fint. I 1. Tessalonikerbrev. Hva er det som venter oss? Jeg sa det i går, på slutten av timen i går. Vi kommer ikke til dom. Vi venter den Herre Jesus som frelser. 1. Tessalonikerbrev, kapittel 5. Vers 9. Og nå må du se hvor det stender. Jeg har i hvert fall satt strek i min og rammer, jeg vet ikke hva jeg ikke har gjort. For Gud bestemte oss ikke til vrede. Og jeg gjentar det jeg sa i stad. Det er noe som heter Guds forutbestemmelse, folk. Det har med Guds råd å gjøre. Han bestemte oss ikke til vrede, men
til å vinne frelse ved vår Herre Jesus Kristus. Det var en som ble bestemt til vrede. Det var hans egen sønn. Det var en som sa ja til all hans vrede. Det var det kjæreste han hadde. Og i dag får du og meg lov til å være et lem på hans legeme. Men Astrid var med på en viken for ikke så lenge siden, og da ble det så godt for meg selv om vintreet. Hva sier Jesus i Johannes 15? Jeg er vintreet. Dere er grenene. Han sier ikke, jeg er stammen og du er grenene. Han er helheten, og du er en del av helheten. Ser du det? Du er en del av Kristus der du sitter nå, og har tatt din tilflukt av han. Ufattelig evangelie. Denne blodsbruda skal han berge inn i sin himmelske høyhet. Han bestemte oss ikke til vrede. Tabla frem til kapittel 1 i 1. Tessalonikerbrev. Jeg leste derifra i går, men jeg stoppet sånn at ikke du ikke skulle få sett det som skulle komme i dag. Vers 9, midt i verset. Dere omvendte dere til Gud fra avgudene for å tjene den levende og sanne Gud. Og hør nå. Og vente på hans sønn fra himlene, han som Gud oppvakte fra de døde, Jesus. Og så kommer det. Han som frir oss fra vreden som kommer. Den vreden, folk, den er ikke tiltenkt Guds menighet. Den er ikke tiltenkt Kristi brud. Den er tiltenkt en bespottende verden. Stakkars deg som da skal møte Gud når han tømmer sitt beger. Johannes 14. Det er vel den eneste plassen i evangelien vi ser den vår samling med Kristus. Et veldig spesielt vers for meg. Min bror som jeg fortalte om første kvelden som døde da jeg var 12,5 og han 15,5, han las det inn på pappa sin båndopptaker. Du ikke trygg var det, jeg husker det, gamle, svære båndopptaker. Jeg hadde hørt på sånn, jeg var liten gutt, skulle tro jeg var fra middelalderen, Johan. Vi hadde ikke iPad. Så hadde vi hørt på båndopptaker, så hørte du pappa finstilte farten, så det ble riktig fart på det. Så hørte vi, er ikke gjedd. Kro på Gud, og kro på meg. Da hadde lille gutten lært minneordet på søndagsskolen. La ikke hjertet forferdes. Tro på Gud, og tro på meg. I min fars hus er det mange rom. Hva er det for noe? Er det himmelen? Det er noen som sier at pinsevennene skal ha et rom, og så skal lutheranerne ha et rom, og jeg vet ikke hvor mange rom det blir. Det blir i hvert fall mange, for det er mye mening. Jesus tenker her på tempelet. Så sier han, i min fars hus er det mange rom. I dag. Ikke sant? Det er godt det er forskjellige rom i dag. Jeg tror ikke vi hadde hatt det godt i et felles rom, alle kristne. Jeg hadde i hvert fall mistrivstruet. Vi hadde litt trygt rundt meg. I min fars hus er det mange rom. Var det ikke slik, da hadde jeg sagt dere det, for jeg går bort for å gjøre i stand et sted til dere. Et sted. Vi trenger ikke mange rom der, folk. Vi skal bli han lik. Et sted. Og når jeg har gjort i stand et sted for dere,
kommer jeg igjen og skal ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er. Han skal komme og ta dere til seg. Jeg så en nynorsk bibel, men jeg klarte ikke å finne ut hvorfor en det var. Men det en nynorsk bibel som sier, jeg kommer og tek dykke med meg. Jeg synes det var fint. Han skal ta dere med seg. Det betyr han kommer for å ta dere til et annet sted. Og når Paulus skal undervise deg i Thessalonika, om de hensovde, de som døde i trua på Kristus, så begynner han å tale om store ting. Altså, hva tid er det kveldsmat? Vi har et kvarter til. I første Thessalonikerbrevet igjen. Dette er flotte ting, å du herlig land. Men vers 13. Men vi vil ikke, brødre, at dere skal være uvitende om dem som er sovnet inn, for at dere ikke skal sørge som de andre, de som ikke har håp. Og det er litt en attest, folk. De som ikke har håp. Jeg må få si det helt enkelt. Jeg følte meg skrekkelig rik. Du er satt på siden av pappa, og brystet ikke løftet seg lenger. Jeg følte meg utrolig rik. Samtidig så var det så tomt. Borte fra legeme, hjemme hos Herren. Skulle vi våge å ønske de tilbake i en sånn stund? Jeg vil ikke at dere skal være uvitende, sier Paulus. For så sant som vi tror at Jesus døde og oppstod, tror du det? Du kan bare svare høyt hvis du har lyst til det. Tror du det? Så skal Gud ved Jesus også føre dem som er sovnet inn sammen med ham. Lige sikker som dine synd er sonet, gjeld er betalt, og Kristus er oppstått fra de døde, lige sikker skal du, om du skal gå veien om graven, lige sikker skal de som gjenger veien om graven, bli ført sammen med ham. Du verden nå. Før vi leser videre her nå, ta og slå opp i 1. Korinterbrev nå. 15 i oppstandelseskapittelet. Vers 51. Se, jeg sier dere en hemmelighet. Vi skal ikke alle sovne inn. Det er noen i dag som sier du og meg skal vente på den store trengsel. De sier vi skal vente på antikrist. Hva er det Paulus trodde for nå? Han trodde Jesus kunne komme igjen når som helst. Vi skal ikke alle sovne inn, men vi skal alle bli forvandlet. I et nu. Jeg har hørt de som sier at på grunntekst så stender et uttrykk der, så stender et udelelig tidsintervall. Atomos, er det ikke deres den? I et nu, i et øyeblikk, ved den siste basun, hva er det da som skal skje? For basunet skal lyde, og de døde skal oppstå uforgjengelig. Og vi skal bli forvandlet.
Ja, hvordan kan det gå til det, sier noen som strever her, vet du. De som døde på havet og de som døde på forskjellig vis. Ja, skulle noe være umulig for Gud da? Der skal lyde en stemme fra sky. Det er hyrderøsten. Så samles partiklene, folk. Alle de graven måtte gå etterfylle på, for de sank i sammen. Da skal partiklene samles. De døde skal oppstå og bli forvandlet. Du for en dag. Og vi som lever, vi skal bli forvandlet i et nu ved hans ords makt. Og hva skal da skje? Da må vi tilbake til 1. Tessalonikerbrev 4. Vers 15. For dette sier vi dere med et ord av Herren. Vi som lever og blir tilbake inntil Herren kommer, skal alldeles ikke komme i forveien for dem som har sovnet inn. For Herren selv skal komme ned fra himmelen med et bydende rop, med overengelens røst og med Guds basun. Og de døde i Kristus skal først oppstå. Herren selv skal komme. Jeg synes det er fint. Det blir sendt engler til mange store oppdrag. Ja, til og med når oppstandelsen skulle proklameres, så satt der noen skinnende skapninger på den bortrullet steinen og sa, han er ikke her, han er oppstått. Men nå skal det skje noe som ingen blir forunt å gjøre andre enn hans sjøl. Da stiger brudgommen ut, og så lyder der et rop. Vet du hva? Jeg tror bare det er den som har øret som hører det ropet. Det er bare den som er et barn, som et får som hører den stemmen. Et bydende rop. Ja, det må være noe som ligner på det. Når jeg var liten gutt og var galende sulten hjemme, og så roptes det fra døra hjemme, nå må du ikke komme, for nå er maten ferdig. Det var et bydende rop. Det var et rop du ventet på, som du gleder deg til. Det skal komme en dag når han skal byde sin blodkjøpte brud i sky. Deretter skal vi som lever, legg merke til Paulus' forventning igjen, som er blitt tilbake sammen med dem, rykkes opp i skyer, opp i luften, for å møte Herren. Dette er trøstebudskap fremfor noe trøstebudskap ifra Gud. Trøst av hverandre med disse ord. Og jeg har så lyst til å si det til deg som sitter akkurat nå og lytter. Om du føler deg aldri så svak, om du føler deg aldri så uverdig, hyrden kjenner sitt for. Det var så merkelig på slutten hjemme i Konsmo. Og jeg så på han som jeg hadde sett så opp til hele mitt liv, og så lå han der og sa han, Øystein, jeg føler meg så uverdig. Så kunne jeg sitte der og si, pappa, ett gjør jeg. Jeg glemmer det som ligger bak. Og så strekker jeg meg fram imot seierskransen. Ja, der står det, sa han. Ja, men det er ditt pappa. Ja, det er det. Det er ditt, det, min venn. Han skal byde deg i sky.
Han skal klæ deg den fite vines hvite skrud. Han vil ikke ta imot deg i arbeidsdressen. Men du skal bli forvandlet før du rykkes opp. Og når han tegår i favnen, vet du hva han sier? Å, så nydelig du var. Å, så fin du var. Og så er det rent triumferende frelser som bærer sin blodkjøpte skare inn i himmelens herligheter. Og nå har jeg mye igjen nå. Dette skrev Paulus i år 53, første Tessalonikerbrev. Så kommer det ett år senere, så skriver han andre Tessalonikerbrev. Hva var da skjedd? Jo, da var de livredde i Tessalonika. I 2. Tessalonikerbrev kapittel 2. Vi skal bare ta en liten smak, så får vi gjøre ferdig dette i neste time. Så sier han, når det gjelder vår Herre Jesu Kristi komme, og vår samling med han. Ja, det er det vi har lest om her. Trøstebudskapet. Vi skal rykkes i sky, og være sammen med Herren. La dere ikke så lett drive fra sans og samling. For det var noen som hadde kommet til Tessalonika og forkynt at Herrens dag var kommet. De hadde til og med skrevet brev med Paulus sitt signatur. De var livredde i Tessalonika. Hvorfor? For det ble forkynt Herrens dag stod for døra. Og hør nå, den dagen, den kjente de til, for den leser du om en store del av Gammeltestamentet. Det er en domsdag, hevnens dag, vredens dag, den store trengsel. Trengselen for Jakob, de flere navnene som den tidsepoken er beskreven som. Så ferdig beskjed, nå er den dagen kommet, og så blir de livredde. Den dagen intet kjød blir frelst uten at det blir forkortet. Ja, men det var ikke det vi skulle vente. Vi skulle jo vente på et bydende rop. Og så begynner Paulus å forkynne, og vi må bare ta dette i neste time, tror jeg, og gjøre oss ferdig. Herre, jeg vil takke deg for den flokken som var så god å tale til nå. Jeg vil takke deg for ditt ord. Og Herre, takk for at jeg har lært din stemme å kjenne. Og takk for at du kjenner meg på navn. Og så sier du at du er min. Takk deg for at du vil si det til meg, Gud. Takk deg for at du sier, jeg finner ingen lyte på deg, Øystein. Vi takker deg, Gud, for at vi er rettferdiggjort. Helliggjort i Kristus. Amen.